Hei sann! I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet psykologi. Har unge mennesker for høye forventninger til livet og seg selv? Hvorfor ikke? Ja, mange unge mennesker kan ha for høye forventninger til livet og seg selv. I dagens samfunn er det stort fokus på suksess, perfeksjon og raske resultater, spesielt gjennom sosiale medier. Dette kan skape et press om å oppnå mye på kort tid, både i karriere og privatliv. Unge mennesker kan føle at de må være perfekte, eller leve opp til urealistiske standarder, noe som kan føre til stress og lav selvfølelse. Samtidig er det viktig å ha ambisjoner og sette seg mål. Men det er også viktig å være realistisk og forstå at livet har både opp- og nedturer. Det er viktig å lære å håndtere forventningene sine og akseptere at ikke alt går som planlagt. Bør man alltid si det man tenker, eller er det noen situasjoner hvor det er bedre å ta i? Det er viktig å være ærlig, men man bør ikke alltid si hva man mener uten å vurdere situasjonen. I noen tilfeller kan det være bedre å være forsiktig med hva man sier for å unngå å såre andre eller skape konflikter. Å uttrykke meninger på en respektfull og hensynsfull måte er viktig, spesielt i sensitive situasjoner. Samtidig bør man kunne dele sine tanker og meninger, spesielt når det gjelder viktige saker eller i nære relasjoner. Balansen mellom ærlighet og respekt for andre er viktig for et godt samspill i samfunnet. Bør man si ifra hvis man føler seg dårlig behandlet? Ja, man bør si ifra hvis man føler seg dårlig behandlet. Det er viktig å sette grenser og fortelle andre når man ikke blir behandlet med respekt. Ved å si ifra kan man prøve å løse problemet og unngå at det skjer igjen i fremtiden. Å si ifra på en rolig og konstruktiv måte kan bidra til å forbedre situasjonen og skape bedre forståelse mellom partene. Samtidig kan det være lurt å vurdere hvordan og når man sier ifra, for å unngå unødvendige konflikter. Å ta vare på egenverdigheten er viktig for ens mentale helse. Bør venner alltid hjelpe hverandre? Ja, venner bør som regel hjelpe hverandre, fordi vennskap bygger på tillit, støtte og gjensidig omsorg. Når man hjelper en venn i en vanskelig situasjon, viser man at man bryr seg, og det styrker forholdet mellom dem. Samtidig må man også huske på egne grenser og kapasitet. Det er ikke alltid man kan hjelpe, og det er lov å si nei hvis man selv har det vanskelig eller ikke har mulighet. Åpen og ærlig kommunikasjon er viktig i slike situasjoner. Ekte vennskap handler ikke bare om å gi hjelp, men også om å forstå og respektere hverandres behov og situasjon. Er det for stort kroppsfokus i samfunnet? I dagens samfunn kan man argumentere for at det er et stort kroppsfokus. Medier og sosiale plattformer spiller en betydelig rolle i å fremme idealer om hvordan en perfekt kropp skal se ut. Dette kan føre til at mange føler seg presset til å oppnå urealistiske standarder, noe som kan påvirke selvbildet og selvtilliten negativt. Spesielt unge mennesker kan være sårbare for dette presset. På den annen side kan økt fokus på kropp også føre til større bevissthet rundt helse og velvære. Det er viktig å finne en balanse der man fremmer sunnhet og aksept for kroppsmangfold. Samfunnet kan dra nytte av å fokusere mer på indre kvaliteter og mangfold, fremfor å legge for mye vekt på kroppslige idealer. Er folk for opptatt av utseende i våre dager? I dagens samfunn er det ofte en stor fokus på utseende, mye på grunn av sosiale medier og reklame som fremmer bestemte skjønnhetsidealer. Mange mennesker føler et press for å se bra ut, og bruker mye tid og penger på klær, sminke og trening. Dette kan påvirke selvfølelsen, spesielt blant unge. Likevel er det også en økende bevegelse som fremmer kroppspositivitet og aksept for alle typer kropper. Samtidig er det viktig å huske at utseendet ikke er alt,
og at indre verdier som vennlighet og intelligens er minst like viktige. I Norge, som i mange andre land, ser vi en blanding av disse perspektivene. Til syvende og sist handler det om balanse og å verdsette både indre og ytre skjønnhet. Er folk mer ensomme i store byer enn på små steder? Det er et interessant spørsmål om folk er mer ensomme i store byer enn på små steder. I store byer gjelder det ofte flere mennesker og flere muligheter for sosiale aktiviteter. Likevel kan den store mengden av mennesker gjøre at noen føler seg anonyme og isolerte. I små steder kjenner ofte flere hverandre, noe som kan skape et sterkere fellesskap og mindre ensomhet. På den andre siden kan det være færre sosiale tilbud og muligheter for å møte nye mennesker på små steder. Ensomhet kan avhenge av personlige preferanser og hvor flink man er til å bygge sosiale nettverk. Noen føler seg mest hjemme i byens mylder, mens andre trives best med det nære og kjente på landet. Det er viktig å huske at både store byer og små steder har sine fordeler og ulemper når det gjelder sosialt liv. Hva er de viktigste forutsetningene for et godt vennskap? De viktigste forutsetningene for et godt vennskap er tillit, ærlighet, respekt, forståelse, lojalitet og god kommunikasjon. Man må være villig til å støtte og hjelpe hverandre i både gode og dårlige tider. Et viktig aspekt er også respektere hverandres meninger, selv om de kan være forskjellige. Det er også viktig å ha det gøy sammen og skape gode minner. Hva er det beste og verste med å være voksen? Det beste med å være voksen er friheten til å ta egne avgjørelser og leve livet som du vil. Du kan velge karriere, hvor du vil bo, og hvem du vil tilbringe tid med. Du har også muligheten til å reise, lage din egen mat og leve selvstendig. Det verste med å være voksen kan være ansvar og stress, som følger med jobb, regninger og husholdningsoppgaver. Dessuten kan det være vanskelig å finne tid til å slappe av og ha det gøy når du balanserer mellom mange forskjellige forpliktelser. Hva er viktigst i livet, familie eller venner? Det er vanskelig å bestemme hva som er viktigst mellom familie og venner, da begge spiller en viktig rolle i livet. Familie gir oss grunnleggende støtte, kjærlighet og oppdragelse, og disse forholdene er ofte livslange. På den andre siden utgjør venner en viktig del av vårt sosiale nettverk, gir oss ulike perspektiver og hjelper oss å vokse som individer. Det er ikke nødvendigvis et spørsmål om hvilken er viktigst, men heller hvordan vi verdsetter og balanserer begge i livet vårt. Hvordan kan man være en god venn? Å være en god venn handler om å vise respekt, omsorg og forståelse for hverandre. Det er viktig å være ærlig, men samtidig støttende og oppmuntrende. Gode venner lytter til hverandre, deler opplevelser og står opp for hverandre når det er nødvendig. De gir også hverandre plass til å være seg selv og aksepterer hverandres forskjeller. Sist, men ikke minst, de tilbringer tid sammen og har det gøy. Hvordan kan vi skape sunne kroppsidealer blant unge? Vi kan skape sunne kroppsidealer blant unge ved å fremme mangfold og aksept i media og samfunnet. Dette inkluderer å vise en rekke forskjellige kroppstyper i reklame og media. Vi bør også undervise ungdommer om kroppsbilde og selvaksept i skolen, og gi dem verktøy for å håndtere presset fra sosiale medier. Foreldre og autoritetsfigurer kan hjelpe ved å oppmuntre til en sunn livsstil, i stedet for å fokusere på utseendet. Til slutt, tilgang til psykologisk støtte kan være nødvendig for de som sliter med kroppsbildeproblemer. Hva er et lykkelig liv for deg? For meg er et lykkelig liv når jeg er omgitt av mennesker jeg elsker, som min familie og venner. Det er også viktig for meg å ha god helse og muligheter til å oppleve nye ting. Jeg tror at et lykkelig liv
er å være fornøyd med det du har, men samtidig streber etter å forbedre deg selv og nå dine mål. Jeg verdsetter også frihet, fred og muligheten til å uttrykke meg selv. Hva kan man gjøre for å unngå stress? For å unngå stress kan man prioritere fysisk aktivitet som jogging, yoga eller bare en daglig spasertur. Det er også viktig å spise sunt, sove godt og ta pauser når du jobber. I tillegg kan det være nyttig å praktisere mindfulness eller meditasjon for å redusere angst og forbedre fokus. Å unngå overdreven forbruk av koffein og alkohol kan også bidra til å redusere stressnivået. Til slutt, å tilbringe tid med venner og familie kan også hjelpe med å redusere stress. Hva trenger man for å ha et godt liv? For å ha et godt liv trenger man flere ting. Først og fremst trenger man god helse. Siden uten den kan livet bli utfordrende. Deretter trenger man økonomisk stabilitet for å sikre grunnleggende behov som mat, husly og klær. Sosiale relasjoner er også viktige, fordi mennesker er sosiale vesener og trenger kjærlighet og tilhørighet. Til slutt, men ikke minst, trenger man jobbtilfredshet og personlig vekst for å føle at man bidrar og utvikler seg. Selvfølgelig kan disse behovene variere fra person til person.